vår landsmøte, gjorde jeg arv med forpliktet å forvalte for etterkommeren hans. Senterpartiet vil at Norge skal ta sin del til ansvaret for å løse klima- og miljøproblemer. Dette er stadfestet i partiets verdigrunnlag. Skal vi som parti klare å levere på dette, og skal Norge nå sine klimaforpliktelser, må vi redusere forbruket hans. Vi må kjøpe mindre, gjenbruke og vedlikeholde mer, og legge om fra bruk fra fossile til fornybare energikilder og materialer. Senterkvinnen har fremmet forslag 664 på linje 2304 til nytt punkt i programmet, om blant annet å redusere merverdiavgiftssatsen for reparasjon. Varer må produseres med en kvalitet som gjør det mulig og verdt å reparere, og man må gi insentiv for at håndverkere kan etablere seg og tilby denne tjenesten. Det er ikke til å tro, men i det fremlagte programforslaget er ikke ordet fotosyntese nevnt en eneste gang. Fotosyntese, som muliggjør produksjon av mat, som gir grønnfarger til kløveren hans. Fotosyntese, som er grunnlaget for at skogen vekst. Skogen som bidrar til Senterpartiet sine viktigste løsninger for realisering til det grønne skiftet. Trygve, det går ikke an. Dette kan ikke et jordnært produksjonsparti være bekjent av. Endringspunkt 89, linjer 418 og 419, må de forstemmes inn og ikke avvises som innstilt. Landsmøtet vil med det styrke partiprogrammet ved å koble produksjon til mat til de naturlige prosessene vi er helt avhengige av. Punkt 89 sier også at vi skal styrke norsk matproduksjon på norske jordbruksareal. Det er helt vesentlig for jordbruket om det skal kunne levere på sitt samfunnsoppdrag og øke selvforsyningsgraden til 50% innen utgangen til 2025. Dette må inn i programmet, og innholdet må leveres på når vi kommer i regjering til høsten. Og som andre kandidat fra Buskerud med ambisjon om stortingsplass, mener jeg for øvrig at Viken må oppløses.